Kan vi snakke litt om Løkberg? Ja, la oss. Jeg elsker Løkberg. Altså, den mannen må få en kontrakt. 100%. Ja. Uansett hvor god spiller det mener han er, han må få kontrakt. Del lønner med NRK. Altså, han kan jobbe som ekspert der litt. Han gjorde kjempefigur, synes jeg. Ja. Men det han har liksom dratt med seg av kultur til Viking, og måten han er på, liksom, du har aldri sett en fotballspiller som står sånn på benken, og på banen da, og maner opp alle andre. Det er gjerne en sånn type vi kunne trengt i dag for å få tempoet opp igjen. Men det, liksom, hvis du ser litt på den reisen som Viking har tatt de siste årene, med nedrykk og bygge stein på stein igjen og alt det der, så synes jeg han ble litt sånn symbolet på det. Viking har gått fra å være en sånn klubb, så hvis vi vant noe, så var det liksom folk i dress og lukka party til full fest på en eller annen pub i Oslo. Og han er jo den som tar runden, går bort til folk, skriver autografer lenge, mye lengre enn andre, og det bidrar jo til at små unger har lyst til å heie på Viking. Faktisk går på den neste kampen. Alle de tingene der som du får med Løkberg, det synes jeg er nok til at han bør bare signeres på en sånn langtidskontrakt som gjør at han aldri drar opp til Trøndelag igjen. Jeg er litt uenig sånn. Han kan godt få kontrakt, men kanskje assistenttrener? Det er det for Nagelqvist. Samme hva kontraktet. Bare gi han en kontrakt. Ja, det er snøy for meg. Viktige fyr å ha i klubben, på en Henry Hinna-kontrakt, jeg vet ikke. Men jeg synes jo det er et problem hvis det er sånn at han, bare fordi at han er jævla flink å skrive, signere skjerf eller et eller annet, holde en plass på benken for en unge lokale spiller som kanskje kan bli bedre. For eksempel en Sondre Aukland. Og, altså, det er liksom noen sånne problemer. Vi driver liksom og gjør jævla med sånne enårskontrakter. Og nå har vi en sinnssykt brede tropp. Jo, det gjorde vi Trippic. Samtidig. Du hadde 5 år han fikk. Han er relativt god spiller da. Han er det. Ja, men jeg synes han har vært Ja. Men jeg synes jo han også har hatt en litt sånn nedadgående kurve da. Men Løkberg også har vært veldig god. Men jeg tror jo de signerer Trippic fordi at de, på en så lang kontrakt som ingen andre får, fordi at de mener at han bidrar med noe mer utover det å være en god spiller da. Og det synes jeg Løkberg også gjør. Så jeg håper i hvert fall de tenker gjennom det på den type, altså på den måten, at det handler ikke om å bare signere en spiller, men det handler om å signere et medlem av klubben da. Det som Trippic har er jo også at den, sånn, når du signerte han da, så er det en viktig spiller også for å kunne tiltrekke seg andre. Sånn, kom til oss, her er Zlatko Trippic en bærebjelke. Og Løkberg kan jo ha noe av det samme, men selvfølgelig ikke med det han leverer på banen da. Jo, men jeg har litt lyst til å forsvare Løkberg og det nå på banen, fordi selv om vi alle ser at han er litt tregere i bevegelsen og sånt og enn det han var før, så føler jeg allikevel at han kunne kommet inn og gjort en jobb i en kamp der for eksempel, så er vi leder 1-0, 2-1, i stedet for å bytte han direkte med en annen midtbanespiller, ta ut en av de offensive, sette inn han som en ekstra midtbanespiller i et bagre, altså foran den bagre fireren, for å holde litt på dette her med forsvaret, sant? For han er solid, han snakker mye, han piske de andre spillerne ut på ting. Så det at han er viktig for laget, og sportslig, har jo jeg ingen tvil om. Men selvfølgelig dette her med det ut for banen, og det at han genuint interesserer seg i folk, virker det som. Han er veldig genuin når han faktisk sier det, at han setter pris på publikum som kommer hver eneste kamp, og han bruker tid med ungene som kommer rundt, og sånn som sist, eller et par kamper siden, der Felt O synger Løkberg-sangen, liksom, så ser du at han har sykt lyst til å komme bort, men han har masse unger som prøver å ta bilder med henne når han signerer på oss. Han virker veldig sånn, sitter litt sånn skvis, men hva skal jeg gjøre nå? Skal jeg signere her, eller skal jeg gå bort og liksom hulle Felt O? Så han er bare 31 år, altså, han er ikke så gammel. Han virker litt mye eldre enn han er. Ja, og det er litt skummelt da. Ja. Hvis han allerede nå ikke er god nok. Ja, men jeg vet ikke om han fysisk form, er han god, er han god nok til å starte for Viking, bare sånn. Mener dere at han er bedre enn noen av de som starter? Han er jo ikke bedre, men han bringer med seg noe annet, og han har jo en målskårer i seg, og det er kanskje så begynner vi å få en målskårer. Jeg har han liksom tangen, men Solbakken er jo ingen målskårer, og håper jo at Patrick Asbæk er det også, men han er jo litt sånn ubeskrevet blad ennå, og putter et mål i årets sesong. Eller ikke bare ingen målskårer? Ja, mye mer enn de andre i hvert fall. Mye mål har han skårt. Han kan være giftig, han. Han skårte noen mål på høstsesongen i fjor, ja, ikke 3. Det? Ja, 3. Nå høres det ut som jeg er imot Løkberg. Jeg startet jo at jeg synes han
absolutt på å være i klubben. Men jeg synes at det er liksom, hvis trenerne finner ut at han på en måte kan med en assistenttrenerrolle, eller en spillende assistent, eller liksom sluse han inn i den greia ja. Der. Det kan godt være at det er mer riktig, fordi jeg synes at vi har en ganske sånn sunn drift nå. Og for eksempel, det har vært jævlig kult å ha hatt vår gode venn i Kristiansand, Venstrebekken, et år til, enda et år. Og jeg vet at Felt O hadde elsket det. Men så var det liksom litt kult at vi hentet inn en ny Venstrebekk, og at Patinama nå slår ut i full blomst. Ja, men det synes jeg er litt annet, for liksom, han var selvfølgelig veldig godt likt Vikstøl. Men det var mye for liksom, det han gjorde på banen, og litt så kul spiller, Røde Rolf og alt det der. Det, jeg vil si Løkberg er litt annerledes. Og så liker jo jeg også at hvis du skal ha bredd i troppen, at du har litt, hva skal du si, ulike kort å spille ut da. Ja, det og litt sånn ulike spillertyper. Og han er jo en helt annen. Altså du får et annet viking hvis du tar ut Jasbekk og setter inn Løkberg. Da får du liksom et viking med større motor, kan springe mer. Kanskje Jasbekk er litt dårlig eksempel, for han virker jo ha ekstrem motor. Jo, ja. Kanskje hvis du bytter han ut med Nilsen Tangen da, absolutt, sant? I en kamp hvor du trenger mer fysikk. Og om dere ikke er enige at Løkberg bringer med seg mer mål, så er han i hvert fall, han tar disse dype løpene, ikke sant? Han er plutselig prøver å gå i bakrom og sånne ting, og det får du ikke fra Nilsen Tangen, det får du heller ikke fra Jasbekk og Solbakken. Så det er i hvert fall... Og kanskje det beste argumentet for Løkberg da, må jo være det at hvor mange sånn, altså kapteiner har med. Og det ser jeg, at det er sånn... Tangen går jo ikke rundt og kjefter folk huden full, og ikke Solbakken heller, og ikke Jasbekk heller, og ikke Svensen heller, og ikke Bjørsol heller, og ikke Patinama heller. Og Tripic er jo også en sånn som litt sånn leading by example, og med innsats og holdning. Han er jo ikke heller den samme pratmakeren som både som Løkberg er, og som også vet om Berisha var. Så, ja. Og det der intervjuet han gir, hvor han sier liksom, trenerne, bare sett meg på benken, liksom. Det er andre som må få spille før meg. Og, hvem andre sier sånne ting? Det er jo helt fantastisk. Det er jo kult da. Ja, i hvert fall måten han sier det også på, for det er jo ikke en sånn resignert måte å si det på. Det er vel også, er det ikke den vinklingen at man må gi tillit til folk? Han vil jo spille selv, men han vil heller sitte på benken enn at de skal drive og rullere så himla mye. Ja, ikke tenk på min syke og samvittighet og den type ting. Liksom, jeg klarer meg. Sett laget først lenge. Jeg vet jeg har en rolle og har noe å bidra med. Om det er å skrive på benken eller de 10 siste minuttene når vi virkelig må liksom springe og jage. Bare ikke få være med på dette. Jeg liker det. Lang vei til spilletid, og virker det som for Løkfan har spilt veldig lite i årets sesong. Ja, for å svare litt på to av de tingene som Tore sa her nylig, var jo den ene med at han kanskje har en plass på trenerbenken etter hvert. Han er jo allerede mye oppe å snakke med Bjørte og Morten, ser jeg jo, sant? At han er mye oppe å snakke med dem, om han gir dem tips, eller hører hva de tenker, eller hva de gjør, det vet jeg ikke, men du ser at på en måte, han involverer seg veldig i det, og det er kult å se, for det, om det funker, om det er bra, så vil de jo legge merke til det, og gjerne ta han med inn. Den andre tingen er vel mer det med tanke på om jeg tror han kommer til, om han er bedre enn noen når han kunne starte for noen andre, så tror jeg at det er veldig basert på taktikken de velger, hva lag de treffer og sånne ting. Om det da er en av de kampene de velger å spille i stedet for 4-3-3, at de ligger seg med 5 bag eller 3-5-2 for eksempel, så at han blir en av de ekstra midtbanespillere i en defensiv. For der tror jeg han kan starte, han kan gjøre en god jobb, i og med at han er en kriger.